Det å skille seg fra en narsissist, det vanskelig. Men det har ikke vanskeligere for menn, fordi kvinner i større grad lykkes med å bruke barna til å holde han fast. Her tabbene han gjør før de skilles. Den første tabben, han tror det hans feil at hun så sint, sur og sliten. Når hun i virkeligheten lei seg for noe som skjedde for lenge siden, som hun trenger å få opp i bevisstheten og bearbeide, i stedet for å skylle på den som tilfeldigvis i nærheten. Den andre tabben at han tror han kan redde familien ved å være greiere, flinkere og hyggeligere, når hun bare utnytter hans vennlighet. Han sliter seg ut i forsøket på å trøste og hjelpe henne, og hvis han ikke våkner opp, ender det med at han offrer livet til ingen nytte. Den tredje tabben at han har en overdreven tro på sin kones evner til å ta vare på barna. Når det hun egentlig gjør å bruke barna til å fremstille seg selv i et godt lys, mer enn hun gir dem hva de faktisk trenger i form av sunn og god oppdragelse. Den fjerde tabben at han blir i forholdet for barnas skyld, og når han gjør det, så bidrar han til at barna blir enten narsissister eller ofre for andre narsissister. Han glemmer at han som rollemodell lærer barna å bli som dem, altså som han og kona. Her tabbene han gjør når de skilles. Tabbe nummer 5, han for raus i det økonomiske og materielle oppgjøret i håp om at skilsmissen skal bli enklere. Og her snakker jeg ikke om normalt raus, jeg snakker om gavmildhet på grensen til idioti. Jeg har sett folk som ikke har råd til å kjøpe seg et godt hjem, som ender opp i stor gjeld, og det ikke plass til en ny kjæreste der. Og så ender det med at barna til slutt ikke ønsker å være hos han, for han har det jo ikke noe fint, og så har han offret alt til ingen nytte. Og kona blir gjerne bare enda griskere, og kanskje lærer også barna å bli like griske som henne, så igjen, han offrer alt til ingen nytte. Tabbe nummer 6 at han offrer sitt eget kjærlighetsliv, fordi han tror det vil gjøre skilsmissen lettere for barna. Det et meningsløst offer, for det blir ikke lettere, med mindre han lærer å takle eksen på riktig måte. Og når han gjør det, vil barna sette pris på nye familiemedlemmer. Den syvende tabben at han lar eksen sabotere forholdet til barna, og barna mister da den eneste emosjonelt tilstedeværende foreldren de hadde, en kjempestor sorg for barna, uansett hvor gamle de Så det her også 7 tabber som holder både han og barna fast her nede i det jeg kaller hengemyra, hvor han verken lykkelig sammen eller lykkelig skilt. Hvis du har barn med en narsissist, kan du velge å la det skure og gå, eller du kan ta farsrollen på alvor og sørge for at barna får en trygg, god og glad framtid allikevel. Det ingen enkel oppgave, men det mulig, og jeg vil gjerne vise deg hvordan. Klikk på linken nedenfor og meld deg på mitt gratis kurs som heter «Hvordan bli lykkelig skilt og få trygge og glad skilsmissebarn når det virker helt umulig».